sector is clear. Give us everything we got! Always! Wasn't that creepy? That's so creepy! Was the husky creepy? Yep. Yeah. Oh, who did it? The lead. Jævlig jaktovn! Dere, jeg er helt alene! Hjelp! Jeg døde! Siden dere gjorde det, så skal jeg drepe dere. Fordi dere ikke var nært av meg. Det er ikke noe unnskyldning. Og så merker du engang ikke det. Jeg drepte, det var du som drepte deg. Jeg døde. De er her. Alle sammen, hun! Vi skal ikke gå opp inn. This shouldn't take long. Clean up before our shuttle arrives. Jeg ser en. Dere, jeg kommer, vet dere. Å nei. Han angriper meg i boken her. Dere har veldig litt liv nå. De er 85 liv nå, boys. Jeg skadet ham to ganger. Emoen drepte vennen vår! Den emo som drepte vennen vår her! Sorry. Jeg tror jeg ikke kunne hjelpe. Nei, jeg døde også, men jeg drepte så mange. Karlsson er neste igjen! Dette er første gang jeg spilte den. Åh, yes! Yes, vi vant! Pågå fisket var jævlig øyre da.
galaxy. Yeah. Oh, hvem er det som prøver på meg? That felt good.